Velkommen til morgenbønn på søndag. Herre, lukk opp mine lepper, så min munn kan lovprise deg. Ære være Faderen og Sønnen og den hellige ande, som var og er og være skal, en sann Gud, fra evighet og til evighet. Amen. I salme 119 står det skrevet: Jeg roper av hele mitt hjerte, svar meg, Herre. Før morgengryen gry roper jeg. Jeg venter på ditt ord. Herre, du er nær. Alle dine bud er sannhet. Herre, din barmhjertighet er stor. Gi meg liv etter dine lover. Summen av ditt ord er sannhet. Din rettferdighet, lov, ferdige lover varer evig. Salme 92 står det: Det er godt å takke Herren og lovsynge ditt navn, du høgste, og kunngjøre din miskunn om morgenen, din troskap om nettene, til den tistrenja harpa, til linne toner fra lyra. Herre, du har gledd meg med ditt verk, jeg jubler over det dine hender har gjort. Hvor stor er dine gjerninger? Hvor dype dine tanker er, Herre? Den uforstandige forstår ikke dette. Dåren skjønner det ikke. De urettferdige skyter opp som gras. Alle som gjør urett blømer, bare for å bli ryddet ut for alltid. Men du, Herre, er opphøyd til evig tid. Dine fiender, Herre, dine fiender skal gå til grunne. Alt som gir urett skal spreies. Du gjev meg kraft som ei vill okse, og salver meg med den friskeste olje. Jeg kan følge fiender med øyne. Jeg kan høre om valdsmenn som reiste seg mot meg. De rettferdige skyter opp som palmer. De veks seg høye som sedrer på Libanon. De er planta i Herrens hus og blømer i føregaren hos vår Gud. Ennå i alderdommen ber de frukt. De er friske og frodige. Slik forkynner de at Herren er rettvis. Han er mitt berg. Det er ingen urett hos han. Ukens bibelvers står skrevet hos Jakob i det 5. kapittelet. Vedkjenn da syndene for hverandre og be for hverandre, så de kan bli lekte. Bønner fra en rettferdig menneske verker med stor kraft. Dagens bibelord finner vi i Johannes evangeliumet i det 6. kapittelet. Da folket så at korse Jesus eller læresveinene hans var der, gikk de i båtene og for over til Kapernaum og lette etter Jesus. De fant han der og på den siden av sjøen og sa til han: Rabbi, når kom du hit? Jesus svarer: Sannelig, sannelig,
jeg sier dykk. De leter ikke etter meg fordi de så tegn, men fordi de åt av brødet og vart mette. Arbeid ikke for den mat som forgår, men for den mat som varer og gir evig liv. Den som menneskesånen skal gi dykk. For på han har far Gud selv sett sitt segl. Da sa de til han, hva gjerninger er det da Gud vil at vi skal gjøre? Jesus svarer, dette er den gjerninger Gud vil at de skal gjøre. Tro på han som Gud har sendt. Hva tegn gjør du som vi kan se og tro på deg? Svarte de. Hva vil du gjøre? Fedrene våre åt manna i øydemarka, som det står skrevet. Brød fra himmelen gav han deg å ete. Jesus svarer, sannelig, sannelig, jeg sier dykk. Moses gav dykk ikke brød fra himmelen. Det er far min som gjev dykk det sanne brød fra himmelen. Guds brød er det brødet som kjem ned fra himmelen og gjev været liv. Da sa de til han, Herre, gjev oss alltid det brødet. Jesus svarer, jeg er livsens brød. Den som kjem til meg skal ikke hungre, og den som tror på meg skal aldri tørste. Herren velsigne deg og vare deg. Herren lat sitt åsyn lyse over deg og være deg nådig. Herren lyfte sitt åsyn på deg og gjeve deg fred.